sur på deg, Karl. Nei, sant det. Jeg har satt det. Oi. Hva skal du ha å drikke? Hvorfor cola? Hva skal du ha? Skal du ta litt drit? Skal du ha for øye, da? Du har jo ikke betalt, Livet. Livet. Du kan stikke hold i dekker dine i nettet. Nei. Takk av om han, så. Det koster jo ganske mye. Det ringer jeg. Nei, nei, nei. Ta han av og selge han. Ja, ja, vi kan selge på deg, jeg. Hva er det? 4000. 500. Ja, 500. 500? Hei, du. Legg 60 her. Bitch. Har du det? Ja. Hvor er det jeg husker? Jeg må bare spørre alle tre ganger. Se det en gang til. Pay me, bitch. Give me my money. My money! Mm. Hæ? Fantastiske greier. Behaviske greiene. Hva det der? Hvordan virker det? Filmer det rett på en platte? Det engelsk. Er det det? Jeg snakker ikke engelsk. Hvordan virker det da? Nei, det engelsk. Det sånn ABC. Filmer. Hei, Martin! Skål, sier vi. For her. Fantastisk. Helt eller? Skal ikke være redd, da. Åh, hallo. Hyggelig. Få hendene gulig med han der til å drikke litt. Jeg prøver. Kamera. Kamera. Få han til å drikke. Alright. Jeg kjører. Jeg fikk litt. Oi. Tequila? Nei. Tequila? Nei. Hvis du kaller en kaffe og cognac, det er greit. Tommy, er det tomt til den der blå? Har du tequila? Ja. Skal han tequila den? Nei. Få gang igjen. Hva er faen som gang nå? Eller så sovner jeg snart. Jeg kan ikke skru opp selv. Kina-pinnene. Er det noen som har skålt med Howie siste? Nei. Kjære ikke å drikke. Ja. Jeg synes for lov. Bare søk på sushi på YouTube i morgen. Nei, hold det. Drikk nå. Den er jævlig. Drikker den. Nei, drikker den heller. Den er jævlig. Det er bare den. Du får ikke drikke hva du har sagt. Hvorfor drikker jeg ikke jeg? Hva snill er nå? En til. En til. Kom an. Om du vil, jeg skal sovne. Ja, det er sånn.